Ja, hei. Du, bare ringer fra Nav her i Tromsø for å høre hvordan det går med deg. Nei, det går jo ikke så bra. Jeg har jo ikke jobb, og det er jo midt i denne helvetes koronasituasjonen. Ja, men det er ikke nødvendig å snakke stygt. Jeg bare lurer på hvordan du har det. Nei, jeg har det ikke noe bra, selvfølgelig. Jeg har jo ikke jobb, og har ikke penger. Ja, men du har jo penger fra Nav, har du ikke det? Jo da, men det vet du, det er jo ikke så mye. Så hvorfor sier du det? Ja, men det er ikke nødvendig å være frekk. Jeg er nå faen ikke frekk. Ja, men det er ikke nødvendig å være frekk og bannes. Nei, men får du roe deg ned? Hva i faen du vil? Ja, nå er det sånn at vi prøver å hjelpe våre klienter og pasienter. Jeg er nå faen ikke noen pasient. Ja, men du skjønner jo hva jeg mener. Nei, det gjør jeg faen ikke. Ja, men glem nå det. Glem det. Ja, men hør nå her. Du har jo en sånn pedagogisk utdanning, og det var jo helt idiotisk at du tok den, for du vet jo at det ikke er nødvendig pedagogisk utdanning for å jobbe som musikklærer. Ja, men det kan du jo fortelle universitetet. Ja, men du vet jo at universitetet, de prater jo bare tull. Det er jo samme som for deg, at hvis du skal jobbe som doktor i Afrika, så er det jo bare tull med medisinutdanning. Da trenger du bare et kurs i kvakksalveri. Ja, men det kan du også snakke med universitetet om. Ja, men nå ikke avbryt meg og vær litt sånn ekkel i munnen. Nei, nå faen ikke ekkel i munnen. Ja, men du skjønner jo hva jeg mener. Nei, det gjør jeg faen ikke. Ja, men jeg bare lurer på hvordan det går med deg. Har du det bra? Vet du hva? Du er stygg horefett. Reis til helvete. Ha det.